hyllnings. Kjære venner, jeg er ingen taler. Nei. Jeg er ingen taler. Vi er samlet her i dag i Skien. Og hva er Skien? Skien er jo en by, da. Midt i smørret ligger den mellom fjell og fjord. Og hva med Ibsen? Henrik Ibsen har jo Skien. Eller hadde Skien. Dizzie Tunes er ved siden av Ibsen fra Skien. Men også fra Porsgrunn. Kjære Gunvor Numme, Fredrik Gunnfeldt, Øystein Klingenberg med sin store kino, Klingenberg kino, og Eilif Idsvang samt Guttorm Høgfoss, ingen glemt, alle glemt. Og takk for at nettopp Skien ble hva den ble, og gleden ved musikk og sang og Lundetangens bryggeri. Norsk Hydro ligger jo her nede så stolt med sine osende piper og aksjer og obligasjoner og desslike. Jeg er ingen taler, men likevel. Og når jeg i dag står her med saksen for å erklære Skien for åpnet for all trafikk, kan jeg ikke huske, men de må ikke glemme, kjære venner, at Porsgrunn ikke lager langt vekk, og at Dizzie Tunes er her for å bli. Når vi ser tilbake, kan vi jo det. Langt tilbake til de latterlige 50-årene med sin stilrene arkitektur og sine tredelte lamper. Da hildrer det frem på øyeepplet et flerfoldig hurra. Det begynte i slutten av 50-årene. Da sa en gang Gunvor Numme til sine kamerater: «Enn om vi kledde fjellet», som Bjørnson uttalte det i Ibsens ånd. Og det er der...